Jeg heter altså Lars Akerhaug, og er forfatter og journalist forfatter av denne boken, 'Norsk jihad'. Nå er det sånn at jeg har holdt noen foredrag med Israel for fred før. Og jeg pleier å begynne disse foredragene med å si litt om meg selv, av flere grunner. Og det er ikke først og fremst fordi jeg er så fryktelig interessant som person. Men fordi det kan være greit å opplyse noen ting om min historie. Jeg har selv bakgrunn fra den radikale venstresiden. Var aktiv der fram til sånn ca. 2006. Og var da selvfølgelig, som alle andre på den radikale venstresiden, også sterkt Palestina-sympatisør. I dag har jeg beveget meg politisk. Det var noen fra MIF som sa at jeg hadde større forståelse for Israels sak, og det er kanskje en riktig beskrivelse. Jeg snakker ikke så mye om denne bakgrunnen fordi jeg som person er så fryktelig interessant. Men jeg snakker om det nesten alltid når jeg foredrar om dette temaet, fordi jeg tror at det har gitt meg noen innsikter. Det å komme fra en i utgangspunktet ganske ekstrem eller radikal bevegelse har gitt meg noen innsikter som hjelper meg å forstå litt hvordan disse radikale muslimene, de muslimske ekstremistene som vi har, og dette miljøet da, som har vokst frem her i Norge, hvordan de tenker og hvordan de resonnerer. Fordi selv om det er store forskjeller mellom hvordan ytre venstre i norsk politikk tenker om politiske spørsmål, og hvordan radikale islamister som Mohyedin Mohammed eller Arfan Bhatti tenker, så er det noen likhetstrekk i den politiske ideologien. Og det er særlig da drømmen eller visjonen om en stat som skal løse alle politiske, økonomiske og sosiale problemer. Venstresiden da, gjennom det kommunistiske samfunnet. Radikale islamister gjennom sharia-lover, islamsk lovgivning. Jeg har lyst til å ta dere med på en liten tidsreise. Dette er vel fra, nå burde jeg notert tidspunktet her sånn, dette er vel fra 2008 eller 2009, da Jonas Gahr Støre uttalte at radikal islam er ikke noe problem i Norge. Så spoler vi litt frem. På Universitetsplassen i 2010. Her ser vi et bilde av den unge og da helt ukjente norske islamisten Mohyedin Mohammed fra Larvik. Familien er opprinnelig fra Irak. Han er en irakisk araber. Som da holder en berømt tale på Universitetsplassen. Foran ham er det i hvert fall 2000 unge norske muslimer. Og det er da han kommer med denne etter hvert famøse advarselen. Når vil norske myndigheter forstå alvoret? Kanskje ikke før det er for sent. Kanskje ikke før et 11. september på norsk jord. Det er feil å si at denne markeringen var startskuddet for radikal islam i Norge. Da må vi begynne lenger tilbake i tid, til 90-tallet kanskje, eller kanskje 80-tallet. I hvert fall på 90-tallet så får vi etter hvert ankomst av personer fra land som Algerie og Irak, kurdisk Irak, som har med seg en radikal islamistisk ideologi. De er tilhengere som grupper som Al-Qaida-allierte Ansar al-Islam eller terrorgruppen GIA i Algerie. Men så skjer det likevel noe da, fra 90-tallet, hvor disse miljøene finnes i enkelte moskeer i Oslo, og fram til 2009. Og det som skjer, er at det vokser jo opp en ny generasjon med muslimer i Norge. Og det store flertallet av disse er jo ikke nødvendigvis så veldig religiøse engang, eller praktiserende muslimer. Men noen er det. Og noen igjen da, disse som er troende muslimer, tar ikke bare sin religion på det ytterste alvor. Men de er også
politisk religiøse. Og noen av dem slutter seg da til det verdenssynet som er Al-Qaidas verdenssyn. Hva kan vi si om denne ideologien? Det jeg kaller radikal islamisme. Dette var en tendens som oppstod, som har vært der lenge da, men som på en måte virkelig skjøt blomst i borgerkrigen i Afghanistan på 80-tallet, som ble videreført av personer som Ayman al-Zawahiri og Osama bin Laden. Og det er denne ideologien, i korte trekk, de vi kaller de radikale islamistene, eller det radikale islamistmiljøet, står for. Og før jeg fortsetter med å snakke om det, så har jeg lyst til å si at det er forskjell. Altså, vi snakker, det er mye begreper i luften her, mange baller, ikke sant? Vi snakker om, i offentligheten snakker vi om muslimer, vi snakker om konservativ islam, vi snakker om islamisme, og vi snakker om radikal islam. Og det er, til en viss grad er dette begreper som glir over i hverandre, også fordi det er en del likhetstrekk, men det er også viktige forskjeller. Og det er forskjell på å være islamist, og å mene for eksempel at sharia-lover er det ideelle grunnlaget, den beste måten å organisere en stat på, og å være radikal muslim. Den viktigste forskjellen er at en islamist ikke nødvendigvis vil bruke vold, i hvert fall ikke her i det norske samfunnet, for å gjennomføre disse samfunnsendringene, mens radikale islamister tar til orde for vold, og ikke bare vold, men også terror og terrorhandlinger mot uskyldige sivile, for å nå målet om en islamsk stat. Så hva er det som kjennetegner denne ideologien? Jo, de er svært bokstavtro. Islam har jo, i tillegg til da Koranen, som er muslimenes hellige tekst, så har man det som kalles hadis-litteratur, beretningene om profeten Mohammeds liv. Og radikale muslimer mener at man ikke bare skal ta disse tekstene som en religiøs veiledning, men man skal og må gå tilbake til profeten Mohammed og bruke hans eksempel for hvordan vi skal leve livene våre her i Norge. Og det betyr at hvis Mohammed for eksempel alltid gikk inn en dør med høyre fot først, ja, så skal vi gå inn en dør med høyre fot først. Og hvis Mohammed pusset tennene på en bestemt måte, så skal vi forsøke å i hvert fall etterligne den måten han gjorde det på. Så det er en, jeg vet ikke om det er sikkert noen her som er bekjent med begrepet lovisk. Det er en veldig lovisk tilnærming til hvordan man skal praktisere sin tro. Men så er den også bokstavtro på en annen måte. Fordi disse radikale muslimene, de mener jo ikke bare at Koranen og fortellingene om profeten Mohammed og hans liv er til personlig rettledelse for deg og meg. For hvis de mente det, så hadde det jo ikke vært det store problemet. Da kunne de kanskje jeg hadde ment at dette var en uheldig måte å leve på, og så kunne noen andre mene at nei, det er kanskje ikke så farlig at du lever livet ditt slik. Det hadde ikke vært noe problem, egentlig. I hvert fall ikke for samfunnet. Det hadde kanskje vært et problem for enkeltpersoner og deres familier. Men det disse miljøene mener er at disse lovene, disse muslimske lovene, er ikke bare rettledning for privatpersonene, enkeltindividet, men det er ikke bare rettledning, men det er lovene samfunnet må følge. Jeg var i Oslo tingrett i dag og fylte saken mot Ubaydullah Hussein som sakkyndig, og han uttalte der at han mener at han følger ikke dette samfunnets lover, han følger kun Allahs lover. Og det gjelder ikke bare ham som individ, men han mener at det er slik et samfunn bør være organisert. At det er altså Allahs lover, sharia-lover, som det ofte kalles. Islamsk lovgivning er et annet begrep, som er det eneste som er det eneste loven som skal gjelde, eller som islamister ofte sier det, som er den eneste kilden til lovgivning. Altså at man skal basere alle lover på sharia. Dette er noe av disse mest radikale islamistbevegelsene som jeg skriver om og snakker om, har til felles også med andre islamistgrupper som Hamas og det muslimske brorskap, for eksempel. Så er de konservative, svært konservative. Og det peker litt tilbake på det jeg snakket om i stad, altså at man følger
profeten Muhammads eksempler mest mulig i ett og alt. Men det griper også inn på andre måter, som for eksempel da regler for hvordan kvinner skal kle seg, som dere sikkert godt kjent med, ikke sant? At man i hvert fall skal ha et muslimsk hodeplagg som dekker håret og bakover på hodet. Og noen mener at man kun skal gå med niqab, som da kun er en sånn liten stripe gleppe ved øynene som er synlig på kroppen. Men det er også regler for hvordan menn skal kle seg. Som vi ser på bildet her er en norsk radikal islamist, Bastian Vasquez, som er avfotografert i 2012. Han er i dag en av lederne i islamsk stat i Syria. Og menn skal for eksempel da ha skjegg så langt som mulig. Det skal vokse fritt. Og man skal også dekke kroppen på bestemte måter. Det er ikke tillatt å vise for eksempel hud over knærne. Så er selvfølgelig reglene langt mer inngripende da, mot kvinner enn mot menn. Så er det en altså, hva er det som kjenner denne radikale islamisten og gjør de spesielle? Jo, det er en overbevisning om at alle konflikter og alle politiske spørsmål her i verden egentlig koker ned til en konflikt mellom islam og Vesten. Eller islam og kuffar, de vantro. Kuffar er et arabisk ord fra kuffer, å være vantro. Hvor alt forklares ut fra et sånt konfliktbilde. Når Vesten griper inn mot Al-Qaida i Afghanistan og Taliban, så er det ikke fordi man ikke ønsker å ha en frihandel for terrorister. Det er fordi Vesten ønsker å okkupere muslimske land. De går til krig mot muslimer. Når Vesten nå i dag griper inn mot islamsk stat i Syria, er ikke det på grunn av frykten for folkemord, eller at islamsk stat skal bruke de basene de har opprettet der, som også baser for terrorangrep mot Vesten. Det er fordi at Vesten vil styre og kontrollere muslimske land. Det er ikke jeg som sier det her, men det er sånn de tenker. Samtidig så tenker de at når en muslimsk kvinne blir nektet å gå med niqab på en forelesning på høyskolen, så er det fordi Vesten er i krig med islam, og Norge er i krig med islam. Hvis læreren nekter deg å be midt i timen og sier at du må vente til friminuttet, så er det en del av krigen mot islam. Eller hvis du som muslim føler deg diskriminert og ikke får en jobb, ja, så kan det også forklares utover at Vesten er i krig med islam. For en utenforstående så ja, er det greit å le av det her, ikke sant? Fordi det høres jo litt latterlig ut, ikke sant? Men er man først på vei inn, eller er det sånn at man har akseptert dette virkelighetsbildet som de radikale muslimene prediker, så blir det på en måte logisk. Det er en sånn selvforsterkende sirkel. Og det er en logikk jeg tror det kan være vanskelig å bryte ut av. Og det minner om, bare for å trekke den parallellen, det minner om hvordan den radikale venstresiden tenker om en del politiske spørsmål, ikke sant? Hvor alt dreier seg om kapitalisme, at for eksempel Vestens krigføring i land som Afghanistan eller Irak dreier seg om behovet for at USA skal etablere seg som en verdensmakt, for å sikre kontroll over oljeressursene, slik at USA som stormakt skal tjene mer penger. Og så vil det alltid være sånn små fliker av sannheter i sånne forklaringer, men de blir forstørret veldig, og så ser man borti fra alle andre alternative måter å forstå i virkeligheten på. Og da blir det ikke bare veldig unyansert, det blir en svart-hvitt-tenkning som kan føre på ville veier. Så, disse radikale islamistene, Al-Qaida-tilhengerne, de er overbevist om at Vesten er i krig med dem. Jo, hva er da deres alternativ? Jo, det er jihad, hellig krig. Og så er det mange forskjellige forståelser av hva hellig krig betyr, og noen ganger her i Norge kan vi møte muslimer som mener at hellig krig og jihad, det dreier seg først en sånn indre strid mellom deg og det onde. Og det er en helt, jeg skal ikke blande meg opp i hva som er en riktig og gal korantolkning, det er opp til muslimer å avgjøre, og det er fint at de mener det. Men disse miljøene snakker om jihad på en annen måte. Når de snakker om jihad, så mener de krig. Jihad har jo ellers to betydninger, og en av de er altså jihad bil sif, jihad med sverde, jihad med våpen i hånd. Og de er helt klare, disse miljøene er helt klare på at det er det som er den virkelige jihad.
Og så er det jo ikke bare det, det er ikke bare krigføring i sånn konvensjonell forstand. Men vi snakker om selvmordsbombere, vi snakker om terrorangrep som 11. september. Vi snakker om for eksempel da to personer stakk ned en britisk soldat på åpen gate med en kjøttøks for 2 år siden. Vi snakker om bomben mot Boston Marathon i fjor. Vi snakker om en hel rekke av slike terrorangrep, som alle da tolkes inn i som en del av jihad-handlinger som lovprises, som hylles. Hva er målet med denne jihaden? I hvert fall ifølge disse islamistene, da, de radikale islamistene, så er målet å opprette et kalifat. Flere vanskelige ord her, jeg beklager det. Men hva er et kalifat? Jo, det er sikkert mange av dere som vet det fra før av, men et kalifat er en slags islamsk superstat. En stat basert på islamske lover som i prinsippet skal utbre seg over hele verden. Eller i hvert fall så langt man kan. Et imperie. Og det bygger jo da på tidligere islamske stater. Og vi kan jo si at hele røttene til den moderne islamistbevegelsen ligger jo i det osmanske rikets fall etter Første verdenskrig. Hvor man da erstattet det osmanske imperiet, som var en islamsk, i hvert fall i prinsippet, en islamsk stat, med den sekulære tyrkiske staten. Og det ble en inspirasjon for både tyrkisk og senere, særlig egyptiske islamister, som igjen spredde seg fra 20-tallet til de mange forskjellige radikale islamistbevegelsene vi har i dag. Ja, da skal jeg fortsette med å være litt konkret og snakke litt om enkeltpersoner i det norske radikale islamistmiljøet. La meg først likevel si at ofte spørsmålet er hvor mange er det snakk om. Det er vanskelig spørsmål å svare på. Det er sånn ca. 50-60 personer som har reist til Syria for å slutte seg til islamsk stat. Det er kanskje rundt 10-20 personer som har reist seg for å slutte seg til terrorgruppen Al-Shabaab i Somalia, hovedsakelig norsk-somaliere. Det er noen flere som har sluttet seg til forskjellige andre terrorgrupper. Al-Qaida i Yemen, Al-Qaida allierte grupper i grenseområdet mellom Pakistan og Afghanistan. Så vil det være personer vi ikke kjenner til. Men det er kanskje, det er i hvert fall ikke langt færre enn 100 personer som de siste årene har reist for å kjempe jihad på forskjellige måter fra Norge. Det er personer som reiser til Tsjetsjenia, også uten at vi har konkrete tall på det, og andre land. Så er det i hvert fall noen hundre sympatisører her i Norge. Hvordan definerer jeg en sympatisør? Vel, at du offentlig, for eksempel på Facebook eller sosiale medier, eller i andre sammenhenger, støtter opp om, eller tar til orde for, eller uttrykker radikale islamistiske holdninger. Noen hundre her, det er et veldig konservativt og forsiktig anslag. Det vil, jeg er helt sikker på at det reelle tallet er ikke veldig, veldig mye høyere, men noe høyere. Hvem er disse radikale islamistene? Jeg var jo inne på det i stad. Det er hovedsakelig unge mennesker. De har vokst opp her. Det er et multietnisk miljø. Vi skal møte noen av disse personene nå, sånn kort. De kommer fra mange har bakgrunn fra mange forskjellige land. Noen har til og med etnisk norsk bakgrunn. De har konvertert til islam. Det er ikke så uvanlig. En av de mest kjente er, og viktigste, kanskje den viktigste, er Mohedin Mohammed fra Larvik. Familien kom som sagt fra Irak. Han er viktig av flere grunner. Han var den som tok initiativet til denne store demonstrasjonen på universitetsplassen, som var, for øvrig var mot karikaturtegningene Dagbladet hadde publisert, med et bilde av profeten Mohammed tegnet som en gris. Her møter de opp 2000 muslimer, og de møter opp vel vitende om at de som har tatt initiativet her er også radikale. Radikale islamister, et radikalt islamistisk ungdomsmiljø, som selv ikke har støtte fra andre islamistiske, men mindre ekstreme grupper i Oslo og Norge. Og han sto i spissen for det, og han kom med disse famøse truslene, og han har siden vært med på å bygge opp det radikale islamisme. Men så har han gjort en ting til, og det var at da borgerkrigen i Syria
gikk fra å være et opprør mot president Bashar al-Assad og hans diktatur til en borgerkrig, hvor det etablerte seg radikale islamistiske grupper som utnyttet det maktvakuumet som oppstod, så var han en av de aller, aller første som gjorde ord til handling, og som reiste til Syria for å slåss. Det gjorde han allerede sommeren 2012, og det var før de fleste av de andre som vi senere har lest om i media, reiste. Og da kan det være verdt å huske på at i disse i muslimske miljøene og i islamistiske kretser så hadde det vært mye diskusjon og mye krangling, ikke sant, mellom forskjellige grupper. Og disse mest radikale ble beskyldt for å være sofa-jihadister, altså jihadister betyr en som reiser for å gjøre jihad, eller en som er tilhenger av jihad, hellig krig. Sofa-jihadister ble de kalt det. De bare sitter på sofaen her hjemme i Norge og snakker om hellig krig, sitter foran tastaturet og skriver tøffe ting, men de gjør ingenting. Det var anklagene som ble rettet mot dem fra muslimske, andre muslimske miljøer. Vel, i 2012 så viste Mohedin Mohammed at han gjorde ord til handling. Og det er det som er noe av bakgrunnen for at politiets sikkerhetstjeneste i år etter år etter år gjentar at det er det radikale islamistmiljøet som utgjør den viktigste trusselen mot rikets sikkerhet i Norge i dag. På tross av at det finnes voldshøyreekstremister, på tross av at det finnes andre miljøer som kan tenkes å bruke vold, så er det de radikale islamistene som er spesielt farlige. Hvorfor det? Jo, det er blant annet fordi de har ledere som Mohedin Mohammed, som ikke bare snakker om det, men som gjør det. Som viser seg å ha vilje og evne til å omsette ord til handling. Og det er med på å gjøre dette miljøet farlig. Hva slags person var Mohedin Mohammed? Vi kjenner ikke hele historien hans. Jeg skriver noe om det i boken min, som dere får anledning til å kjøpe etterpå. Men han var i utgangspunktet ikke en person det var veldig stor grunn til å være bekymret for. Hadde norske venner. Levde tilsynelatende ganske normalt liv, sånn tidlig i ungdomsårene. Hadde riktignok en veldig religiøs far, som også hadde islamistiske oppfatninger. Men mot slutten av ungdomsårene så finner han kanskje i hans tilfelle tilbake til en radikal islamisttolkning, og stiller seg ganske raskt i spissen for dette miljøet, som da begynte å det begynte å ulme rundt 2007, 2008, 2009. Senere har det slått ut i filmen. Det er mange Mohedin Mohammed er en fortelling. Det er mange andre fortellinger. Jeg kan ikke ta alle her i dag. Jeg kjenner heller ikke alle historiene. Hadde jeg gjort det, kunne jeg skrevet mange bøker. Men en historie er en som heter Mares Sokane. Familien er fra Algerie. Han skriver jeg også om i boken min. Han hadde en helt annen bakgrunn. Var en del av et tungt kriminelt miljø. Har fortalt i retten at han røykte hasj hver dag. Ble arrestert i en stor narkotikasak. Tatt med våpen. Levde ifølge seg selv og ifølge det andre muslimer vil anse som riktig islam, et veldig uislamsk liv. Ikke i tråd med islamske prinsipper. Var ikke en praktiserende muslim, men troende muslim. Han ba ikke for eksempel 5 ganger om dagen, slik man skal gjøre. Han blir da fengslet, og i løpet av tiden i fengsel så får han en religiøs oppvåkning. På grunn av noen formalia, så blir han frifunnet for de viktigste anklagepunktene mot ham. Selv så han på det som en gave fra Allah. Og det var en viktig del av hans religiøse radikaliseringsprosess. Og i løpet av få år så går han fra å være en typisk, hva skal vi si, typisk gatekriminell, en smågangster, hvis jeg kan bruke det begrepet, en småkriminell, til å bli fremstå som en religiøs lærd, nesten som en slags imam, hvis dere kjente med det begrepet, for dette radikale miljøet. Han snakker jo godt arabisk, han har reist til et arabisk land, lært seg litt mer, kommer tilbake til Oslo i 2012, og
trer inn i rollen som en slags religiøs lærer for det miljøet som etter hvert ble kjent som profetens umma. Her har jeg fotografert ham ved denne demonstrasjonen ved den amerikanske ambassaden i 2012, som fikk mye medieoppmerksomhet. Og det sier jo noe om, ja, hva skal vi si, det sier mye om noe om hva som kan være en innfallsvinkel til dette miljøet. Det sier også noe om hvordan en person som for noen få år siden var liksom helt levde et helt sånn uislamsk liv, plutselig kan fremstå med stor autoritet og tyngde da, internt i dette miljøet. Som jo heller ikke har veldig mange voksne personer. Så er en person dere sikkert kjenner alle sammen her, kanskje Norges mest viktigste islamistkjendis, Arfin Bhatti. Jeg skal ikke si så fryktelig mye om ham. Bakgrunnen hans er ganske lik han Marez Sukhana vi akkurat snakket om. Han var en enda mer notorisk kriminell, tungt inne i organisert kriminalitet, ble jo dømt for psykisk medvirkning til et angrep på den skudd mot den jødiske synagogen i Oslo. Og politiet mente jo at det var han som faktisk skjøt, og at han også planlet angrep mot den israelske ambassaden sammen med flere andre medtiltalte som da ble frikjent. Arfin Bhatti er nok den en av de viktigste radikale islamistlederne i Norge, har vært og er fortsatt, selv om han nå er i Pakistan. Han har vært, selv om han kanskje egentlig kan mye mindre om islam enn mange av de andre i dette miljøet, så har han vært et sosialt lim. Han har vært en person som har tatt seg av de andre. Han har vært en person som har fått folk til å finne sammen i stedet for å splittes og være uenige og krangle seg imellom. Og de som kjenner ham, beskriver ham helt annerledes fra sånn som han fremstår i mediene. For når han på en måte snakker til det norske samfunnet, så er han alltid veldig hard. Han kan være oppfattet som truende i formen. Jeg har selv snakket med ham om noen anledninger, og det har ikke vært så veldig hyggelig. Og det er en opplevelse jeg tror jeg deler med mange andre journalister som har hatt kontakt med ham. Jeg har ikke hatt mye kontakt med ham, bare litt. Og han har en litt sånn, hva skal vi si, en litt sånn skremmende væremåte. Men når han snakker med de han er i utgangspunktet er på lag med, så er han helt annerledes. En fyr som setter seg ned, snakker med folk, hører på hva de har å si. Karismatisk og hyggelig. Og blir sett opp til i dette miljøet. Kanskje ikke minst fordi historien hans også er en historie om en fyr som gikk fra en person som gikk fra å være en tung kriminell, en av Oslos og Norges verste kriminelle, til å bli en praktiserende muslim. Og i den prosessen så har han jo sluttet med enkelte ting. Sant? Han blir jo ikke tatt for vinningskriminalitet, for eksempel. Han har ikke blitt tatt for det i Norge siden han annonserte at han nå var en praktiserende muslim. Og er det noen som blir overvåket i Norge, så er det nok Arfin Bhatti. Vi kan nok legge til grunn at hadde han drevet med vinningskriminalitet, så ville han nok blitt tatt for det. Så det er en sterk historie som gjør inntrykk på unge radikale muslimer. Og det gjør selvfølgelig også inntrykk at han da i 2012, samtidig med at mange andre reiser til Syria, reiser til Pakistan og slutter seg til en Taliban-alliert gruppe der, hvorpå han blir arrestert av pakistansk sikkerhetspoliti og da satt i fengsel frem til i år. Og nå har dere kanskje lest i mediene, jeg har også skrevet selv litt i dagen om hvordan han er tilbake på sosiale medier og ikke har blitt noe mindre radikal av å sitte i fengsel, snarere tvert imot. Tar med en, skal være rask nå, for ikke trette dere, men tar med en liten historie til, Omar Cheblal, som er en algerier, men som ble tatt på 90-tallet i Marokko på vei inn i Algerie for å smugle våpen for terrorgruppen GIA, som er altså en terrorgruppe som stod bak svært brutale massedrap i borgerkrigen i Algerie, mellom islamistene og myndighetene. Han ble satt mange år i fengsel, ble etter hvert plassert i husarrest etter at den marokkanske kongen ga et amnesti. Da flyktet han og kom til Norge som asylsøker. Fikk opphold. Ble senere tatt på gaten i Oslo for å selge hasj. Fikk likevel bli videre. Og fremsto da, etter å ha vært i konflikt da, med Rabita-moskeen, som er en islamistisk, men ikke så ekstrem moské i Oslo i 2011, så sluttet, fordi han var uenig med Rabita-moskeen, som støttet USAs krigføring i Libya.
Så sluttet han seg til da profetens umma, og var en periode talsmann for denne gruppen. Nå regjeringen har ville ta han utvist. Det siste jeg hørte var at han nå befant seg i Hellas av litt uvisse, under litt sånn uvisse omstendigheter, men han sitter angivelig fengslet i Hellas ifølge en norsk riksavis. Men så vidt jeg har forstått, så er det fortsatt ikke sånn at han har klart å ekspedere et endelig utvisningsvedtak. Og historien... Nå er det selvfølgelig ikke helt uten videre sånn at man bare kan kaste ut hvem man vil til Algeri. Det er et land hvor man ikke tar menneskerettigheter på samme alvor som i Norge. Samtidig er dette en historie om hvordan personer som da har bakgrunn som radikale islamister har utnyttet vårt asylsystem, det norske asylinstituttet, for å få opphold her. Og senere ikke akkurat har besvart den gjestfriheten på samme måte. Det er til ettertanke. Så bare kort viser et par ansikter her. Jeg beklager at det er litt sånn voldsomme bilder, det ene bildet. Her derimot ser vi bildet av en livsglad ung gutt. Dette er to menn som har begge to blitt drept i Syria i 2012 og 2013. Litt forskjellige historier. Han Abdullah, som vi ser bildet av her, ble beskrevet som en veldig sånn omgjengelig, sosialt vellykket unge mann. Tilsynelatende levde en ganske sånn normal, hva skal vi si, vestlig livsstil. Kunne gå på bar sammen med klassekameratene, diskotek og danse, sånne ting. Samtidig så satt han på nett og så på bilder av, videobilder av irakiske soldater som sprengte veibomber i Irak. Så han levde et slags dobbeltliv. Og var venn av Mohyeddin Mohammed, samtidig som han altså for klassekameraten ikke engang fremstod som sånn veldig sånn superislamsk. Josef Ben Chris her igjen, han ble drept da i 2013 etter et granatnedslag i det nordlige Syria. Har igjen en litt sånn lignende bakgrunn som mange andre i dette miljøet. Småkriminell, deltok i disse Gaza-opptøyene, som jeg regner med at de fleste her husker godt. Og kom også fra en familie der det er andre som har hatt en kriminell bakgrunn. Reiser da til Syria 2013 og blir drept bare uker etter at han kom til landet. Og på en måte så er dette altså, det er skremmende og samtidig tragisk historier, og det kan være verdt å ha det med seg. Hvem er det da som står bak dette her sånn? Jeg nevner ikke noe navn her nå, siden dette blir tatt opp, men politiets sikkerhetstjeneste har pekt på en mann de kaller Edderkoppen, som de mener står bak rekrutteringen av nordmenn til Syria. Han er også siktet for terrorfinansiering og driver en veldedig organisasjon. Han har også en sånn bakgrunn som mange andre har. Var ikke sånn utpreget kriminell, men var i et miljø med mange andre kriminelle og jobbet på et stort utested som dørvakt. Og fikk en religiøs omvendelse, ble en praktiserende muslim, jobbet også som ungdomsarbeider i noen år, før han viet livet sitt til å være radikal islamist på heltid. Så jeg snakket litt om disse personene. Og nå har jeg snakket i 38 minutter. Og da er det kanskje på tide å si litt mer om konteksten her sånn. Hva slags miljø er disse? Hvor er det man finner de? Et av stedene man finner de radikale muslimene er i moskeene. Det må vi bare være helt ærlige på å si. Det betyr ikke at det er, alltid er moskeene som har ansvaret for radikaliseringsprosessene som foregår i muslimske ungdomsmiljøer. Ofte vil de eldre i moskeene være svært skeptiske til hvordan disse ungdommene blir superfanatiske, skifter klesstil over natten, overdriver og går med sånne hvite kjortler og sånne ting. Men moskeene er samtidig et tilholdssted for disse gruppene. I boken min så skriver jeg for eksempel om hvordan Rabita-moskeen i Oslo, som altså er en islamistisk orientert arabisk moské, hvordan kjelleren der en periode ble brukt som til kampsporttrening. Det er han som drev kampsporttrening, det var den mannen her sånn. Dette er ting jeg mener vi må
Jeg har lyst til å si det her. Dette er ting jeg mener vi må diskutere langt bredere, la meg si det sånn. Fordi det har etter hvert blitt stor medieoppmerksomhet rundt de radikale islamistmiljøene, og det er vel og bra. Samtidig mener jeg at de store muslimske trossamfunnene også har et ansvar. Ikke i den forstand at det er deres skyld at ungdommer velger å dra til Syria, men de har et særskilt ansvar for å ta et klarere oppgjør med dette miljøet. I dag er det sånn at selv om disse radikale islamistmiljøene ofte er i opposisjon til moskeene og foreldregenerasjonen og er mer radikale enn dem, så tillates likevel til en viss grad moskeene brukt som en arena for rekruttering. Og vi ser også at det er personer som har dobbeltroller. En person, jeg skal ikke nevne navnet i denne sammenhengen, satt for eksempel i styret i en av de store moskeene sin ungdomsorganisasjon, samtidig som han blant annet demonstrerte da sammen med profetens umma i 2012. Og er senere også fortsatt å ha denne dobbeltrollen. Og når jeg forsøkte å ta disse tingene opp, og jeg skriver om det i boken min og nevner navn også der, så har jeg blitt jeg har ikke fått så veldig mye sånn aggressive og sinte tilbakemeldinger, men akkurat det har der har jeg blitt møtt med ganske sånn voldsom kritikk fra muslimske miljøer. Samtidig, det er ikke bare sånn at det er samarbeid og fellesskap, det er også konflikt. Her ser dere et skjermbilde fra Facebook, altså et sosialt nettsted på internettet hvor man kan snakke sammen og sånn. Hvis det er noen som ikke er kjent på Facebook. Her refereres det til hvordan det ble nesten håndgemeng mellom familiemedlemmer av Islamsk Råd sin leder. Islamsk Råd er den store paraplyorganisasjonen for norske muslimer, og Mohidin Mohammad under en fredagsbønn i en av moskeene i Oslo. Så det sier jo noe om hvordan konfliktnivået kan være internt. Det er ikke bare samarbeid. Samtidig, disse konfliktene er også med på og kan skape økt oppslutning om de radikale islamistmiljøene. De blir synlige. De blir synliggjort, og det er nok, tror jeg i hvert fall, det er en påstand, også bevisst at de oppsøker moskeene og tar til motmæle mot lederne der for å markedsføre seg selv. Og så er det er klart det er litt vanskelig for trossamfunnene. Hvordan skal man håndtere det her? Fordi dette er i utgangspunktet ikke politiske organisasjoner, men det er en menighet, eller altså det som nærmest kommer en menighet da, i muslimsk sammenheng. Fredagsbønnen og moskeene er i utgangspunktet åpen for alle. Det er ikke noe medlemskort eller noe som kreves for å komme inn. Og det er en fremmed tanke i utgangspunktet å skulle nekte noen å komme. Så de må også finne en balansegang. Det forsøker de hele tiden å gjøre. Min påstand er likevel at det er for mye aksept og hva skal vi si, for mye vennlig dialog og for lite klare offentlige markeringer mot radikale islamistmiljø og for lite grensesetting, særlig i noen av de større moskeene. Jeg mener det er et problem, og jeg mener at vi må fortsette å diskutere dette. Jeg er sikker på at mange her er enige. Men det radikale islamistmiljøet, det er ikke bare her i Norge. De har også et internasjonalt nettverk. De møtes. Her er vi for eksempel Ubaydullah Hussein, sammen med i midten her Anjem Chaudhary, som er kanskje Europas mest kjente radikale islamist, er stadig vekk i mediene i England med diverse uttalelser, som nok mange vil oppfatte som ganske hårreisende og provokative. Han klarer likevel, selv om England har strengere lovgivning for hva man kan si og ikke si, å unngå å havne i fengsel, og fortsetter sin virksomhet nokså uhindret. Og her er han også i Oslo og møter Ubaydullah Hussein, som dere sikkert kjenner igjen, og ved siden av ham også på andre siden Egson Avdyli, som er en kosovo-albansk mann, ung islamist fra Bærum, samme kommune som jeg vokste opp i. Han døde i Syria nå i vår.
Det er et eksempel på at disse radikale islamistbevegelsene, de lærer av hverandre, og de møtes på tvers av landegrenser og utvikler erfaringer. Og det er veldig mange grupper som ligner på hverandre i Europa nå. I Danmark har du noe som heter Kallet til islam. I Belgia har du flere, og i Nederland har du også grupper som er veldig like profetens umma. Og altså i England. Ofte skifter de navn hele tiden og bytter ledere og talspersoner, men budskapet er ganske likt. Og man har ganske lik fremgangsmåte. Man sier, kommer med uttalelser som man vet vil skape stor medieoppmerksomhet, sier ting vanlige borgere vil reagere sterkt på, og så avholder man demonstrasjoner og offentlige møter og trekker til seg tilhengere. Og disse samme miljøene rekrutterer, eller i hvert fall oppfordrer, er det riktig å si, det er riktig å si, oppfordrer unge menn om å reise for å slutte seg til radikale islamistgrupper i Syria og Irak, og kjempe for en islamsk stat. Samtidig så er det, får de sterk ideologisk inspirasjon over nettet. Det er sånn at Al-Qaida-ledernes budskap, det er bare et lite tastetrykk unna, så kan du høre på taler som her er det, jeg må snu meg for å lese navnet, for det er så lite på skjermen min. Abu Huraira al-Seneni, som er en jemenittisk al-Qaida-leder, som har et budskap spesielt rettet mot vestlig ungdom. Dette ser vi da. Dette er det noen som da har satt seg ned i Norge og tekstet til norsk. Så det skal være enklere tilgjengelig for norsk ungdom, og så er det lagt ut på nettet, blant annet på YouTube, da, og spres på Facebook. Og det er jo klart at dette her er en helt annen virkelighet, ikke sant, enn på 80- og 90-tallet, da de første generasjonen muslimer kom til Norge. Og det er ikke i det norske storsamfunnets favør, sånn i utgangspunktet i hvert fall. Denne ideologien er mye lettere tilgjengelig nå. Og det er sånn at hvis man er en ung, søkende person som leter etter svar, så kan man kanskje dukke opp, komme over sånne ting på nettet, og kanskje vil det virke forlokkende, og kanskje vil det dra deg videre i en radikaliseringsprosess. Og så er det jo sånn at disse radikale miljøene da, de bruker jo sosiale medier svært aktivt. Vi nevnte jo Facebook, som er liksom den viktigste møteplassen på nettet for ungdom og voksne også, for så vidt. Her ser vi da Ubaydullah Hussein, som kommenterer da det bombeangrepet mot Boston Marathon i fjor. Allahu Akbar, Gud er stor, skriver han på nettet. Allahs soldater har slått til mot Amerika. Måtte Allah ødelegge The United Satans of America, altså ja, USAs forente sataner. Jeg vet ikke hvordan du skal oversette det til norsk. Og så er det mange da, som trykker liker og kommenterer. Og slike meldinger kommer han med stadig vekk. Dette er da for øvrig et av de utsagnene han nå er satt under tiltale for i Oslo tingrett i dag. For å oppfordre til terror. Så får vi se hvordan den rettssaken går. Og så bruker man også andre programmer. Her er det et program som heter Paltalk. Det er ikke så viktig hva det heter, men det er da et sånn type rom på nettet hvor man kan møtes og ikke bare skrive til hverandre, men også snakke sammen. Så det blir som å ha en telefonkonferanse på en måte, bare på nettet, hvor profetens umma driver nettundervisning. Og jeg var da til stede da, her sånn med falsk identitet vinteren 2013, hvor man da annonserte sånne nettmøter, og så kunne man hvem som helst da i prinsippet logge seg inn og følge med på undervisning. Og her var det da igjen Anshem Chaudhary, som vi så på bildet her i stad, sammen med Ubaydullah Hussein, som holdt undervisning. Så brukes det mye sterke virkemidler. Her har vi et litt sånn kuriøst eksempel fra et dataspill, TV-spill, Grand Theft Auto, som er et svært voldelig TV-spill, hvor man da har tegnet inn i stedet for rollefiguren en av disse personene som deltok i bombeangrepet Boston Marathon, som ble tatt for det. Og så står det da Grand Theft Auto Boston. Det viste jo hvordan de... Jeg vet ikke, jeg synes jo at dette eksempelet er morsomt. Det viser hvordan de spiller på moderne virkemidler, som på en eller annen måte appellerer til ungdom, og pakker den radikale islamistiske ideologien inn i det. Og selv om man ønsker seg tilbake til en idealstat basert på
hvordan araberne levde som ca. 600 år etter Kristus, så man ikke fremmed for moderne virkemidler i det hele tatt, og moderne teknologi. Og så til sist så tar jeg med våpenposering. Det er ganske, vi skal ikke si at det er vanlig eller dagligdags, men det er ikke uvanlig å se bilder av norske radikale islamister som legger ut bilder av seg selv med automatvåpen. Her er det da en person fra Østfold som vinteren 2014 var det vel, poserer på nettet da med et automatvåpen og også på et gruppebilde da, sammen med andre radikale islamister i Syria. Og han er nå siktet for terror da, av norsk politi etter at han kom hjem til Norge. Og så skal jeg prøve å runde av. La meg likevel si, jeg snakket en del om, jeg burde kanskje hatt en slide til, for jeg snakket et lysbildeark til, for jeg snakket en del om nettet nå, men det er viktig å huske på at de fleste blir ikke radikalisert utelukkende på nett. Det er ikke sånn at man bare liksom melder seg inn i islamsk stat på Facebook. Man går gjennom andre personer, og man møtes fysisk. De fleste dras gjennom vennenettverk. Det er noen som kjenner noen som drar hverandre med. Det ser vi at de stort flertall av de radikale islamistene kommer fra de samme områdene. Det er mange som er, ja, det er litt sånn tilfeldig, tror jeg, hvor folk kommer fra. Men det er mange som er fra Bærum. Det er mange som er fra Fredrikstad-området. Fredrikstad-Sarpsborg. De begynner å flytte litt over i hverandre, også sånn sosialt. Så er det selvfølgelig mange fra Oslo. Det er nok fort. Etter hvert så kommer det også personer i søkelyset fra andre deler av Norge. Vestlandet, til og med Nord-Norge. Men det er ikke så vanlig. Det er stort sett fortsatt Østlandet de fleste har tilknytning til, og det er derfor vi snakker om det radikale islamistmiljøet på Østlandet, da, særlig. Selv om det altså sprer seg. Så er spørsmålet, er dette miljøet en trussel mot Norge? Og svaret på det er, holdt opp å si, og jeg får det spørsmålet hele tiden fra journalister som ringer meg og spør, er dette farlig, og bør vi være redde? Det korte svaret på det er ja. Selvfølgelig bør vi det. Ikke sant? Altså, det er jo ikke noe, egentlig ikke noe å tenke på engang, fordi det er jo uansett bekymringsfullt, ikke sant? At personer vokst opp i Norge slutter seg til et sånt verdenssyn. Og så kunne man satt punktum der. Men det er noen flere spesifikke, særlige grunner til at vi bør være bekymret, så er det sikkert noe av dette vet dere fra før av. Men det er altså et stort antall norske muslimer, i hvert fall 60 personer, her er det kanskje mørketall, som har sluttet seg til terrorgruppen Islamsk stat i Syria. Og mange i dette miljøet, også de som er igjen i Norge, uttrykker støtte og sympati for terrorhandlinger. Det er ikke bare Ubaydullah Hussein som mener at det er riktig å sprenge folk i luften under et maratonløp, eller å hakke ned en soldat på åpen gate i London. Dette er gjengs holdninger, vanlige oppfatninger i det norske radikale islamistmiljøet, som i hvert fall teller noen hundre om vi tar med alle sympatisører. Så legger jeg til at det er et miljø som vokser raskt, og selv om mange nå har reist til Syria, for det er det mange som har gjort, og de har mistet noen viktige ledere som har dratt fra Norge og dit, så fortsetter miljøet å vokse. Ikke like raskt som de gjorde en kort periode, men vi ser at det stadig dukker opp nye personer, og vi ser at det stadig kommer meldinger om at flere reiser til Syria. Så skal jeg likevel si, for å nyansere litt, at det er mange i dette miljøet som altså uttrykker støtte og sympati for terrorhandlinger, men det betyr ikke nødvendigvis at det er på en måte drømmen til en ung radikal islamist er å sprenge seg selv i luften på Oslo S. I hvert fall sånn umiddelbart. Jeg tror ikke det er så mange som tenker sånn. Jeg tror det er vanligere å tenke seg at man drømmer om å bli en jihadist, en hellig kriger i Syria, eller at man blir en del av et medlem av Al-Qaida i Yemen. Det er det som er utgangspunktet for de fleste. Og så er det sånn at vi skiller jo ikke så veldig mellom Norge og andre vestlige land. Og har man først sluttet seg til en terrorgruppe, så følger man jo gjerne ordre og anvisninger fra den gruppen.
Så man kan jo like gjerne tenke seg at en som reiser for eksempel for å slutte seg da til Al-Qaida i Yemen eller IS i Syria, hvis han eller hun får beskjed om å gjennomføre et terrorangrep, så kan det like gjerne være i et annet vestlig land eller et helt annet sted enn Norge. Men trusselen er der. Trusselen må tas på alvor, selv om det finnes andre land som er mer åpenbare mål. Og det beste eksempelet for det var jo den terrortrusselen som ble varslet om i sommer, som ble kjent i mediene. Men vi må jo også legge til grunn at det er andre trusler, konkrete trusler som PST har eller har hatt kjennskap til, som ikke vi har blitt kjent for offentligheten. Og så vil jeg helt avslutningsvis si at konsekvensen av den radikaliseringen som, og det har jeg skrevet inn en skrivefeil, beklager det, men altså konsekvensen av den radikaliseringen av, blant norske muslimer som foregår nå, den vil vi først se eller kjenne til om 10-20 år. Hvordan begrunner jeg det? Jo, fordi vi ser, altså Norge har liksom de siste 10-15 årene gått gjennom mange av de samme prosessene som skjedde i England kanskje 10 år før 90-tallet, tidlig 2000-tall. Og de første, det var sånn tidlig 90-tallet, så etablerte det seg en gruppe radikale predikanter i blant annet London. Og frem til 11. september så man ikke noen sånn konkrete konsekvenser av det, annet enn at de var synlige og tok over noen moskéer og hadde mye aktivitet. Men det hadde ingen store konsekvenser for det britiske samfunnet. Det var først egentlig i etterkant av 11. september og med bombeangrepene mot T-banen og busser i London, 7-7, at man virkelig så konsekvensene. At disse som hadde reist da, særlig, til andre land og sluttet seg til terrorgrupper der, kom tilbake og gjennomførte, eller forsøkte å gjennomføre terrorhandlinger. Siden har det vært en rekke terrorhandlinger som har blitt avverget av britisk politi. Heldigvis blir jo de fleste avslørt, men trusselen er der. Og sånn er det nok litt nå også. Dessverre så har vi nok ikke enda sett de fulle konsekvensene av rekrutteringen av nordmenn, den storstilte rekrutteringen av unge muslimer fra Norge. Til 2008 var det altså helt kurant at en arbeiderpartipolitiker uttalte noe sånt. Han ville selvfølgelig ikke sagt noe lignende i dag. Men det er ingen tvil om at norske politikere, norske myndigheter har somlet, og det dreier seg ikke om Arbeiderpartiet. Dette er et tverrpolitisk ansvar. Etter 22. juli i Norge så ble det snakket mye om beredskap, stort fokus på beredskap. Likevel klarte vi ikke å handle som et samfunn da vi så at nordmenn begynte å reise til Syria i stort omfang. Dette var altså i sommeren 2012 at norske ungdommer begynte å dra til landet. Og vi visste allerede da at det fantes Al-Qaida-allierte grupper der. Vi visste at dette kunne bli en sikkerhetsrisiko. Likevel, i dag skriver vi 2014, og vi har fortsatt ikke på plass et lovverk som gjør det enkelt for politiet og politiets sikkerhetstjeneste å stanse de man vet er på vei for å slutte seg til radikale islamistgrupper. Det kreves en ganske avansert bevisbyrde for at PST i det hele tatt kan gripe inn. Hva betyr det? Jo, det betyr for eksempel at hvis PST vet at en gruppe nordmenn skal til Syria, eller i hvert fall er helt sterkt overbevist da, om at en gruppe nordmenn skal til Syria for å slåss, jo, så kan de stoppe dem på flyplassen, det er de lov til, og snakke med dem, og si, vet dere hva, gutter, dere bør ikke dra til Syria. Det kan PST gjøre. Men der stopper det. Hvis man ikke kan bevise at de skal slutte seg til islamsk stat, noe som ofte kan være veldig vanskelig, så har ikke politiet anledning til å gripe inn. Man kan ikke engang nekte dem å gå på flyet. Og da må man jo, og så vil noen si at ja, men det er jo en rettighet å reise på hvor man vil, og sånn. Og det er klart at det, i utgangspunktet så er det det. Men det er jo ikke en menneskerettighet å slutte seg til en radikal terrorgruppe. Det er ikke en menneskerettighet å slåss for radikal islam i Syria. Og det er da ikke et så stort inngrep i noens frihet å nekte dem å sette seg på et fly. Vi ser at at norske politikere ikke klarer å gripe inn.
Vi ser dessverre også et PST som ikke tør eller ikke klarer i tilstrekkelig grad å advare politikerne om konsekvensene av det lovverket og de reglene vi har i dag. Så er det alltid en diskusjon. Hvor langt kan vi gå? Hvor store innskrenkninger i enkeltindividers friheter kan vi godta i et fritt samfunn? Den diskusjonen må vi ta, men at vi ikke har handlet, mener jeg er uomtvistelig. Og så mener jeg at vi også må tørre, og jeg tror jeg sa det i sted også, men jeg gjentar det. Vi må tørre å ta en bredere debatt om, ikke bare om de aller mest radikale muslimene, men også om hva skal vi si, den islamistiske ideologien de henter næring fra, og som finnes i norske muslimske trossamfunn, og som finnes i norske moskéer. Det betyr ikke at et flertall av norske muslimer er radikale, eller at de er islamister. Disse moskéene representerer et nok så lite, altså hvis vi ser på antall medlemmer, en liten andel av antallet muslimer i Norge. Det er flere hundre tusen muslimer, offisielle tall finnes ikke, men flere hundre tusen norske muslimer i Norge. Det er ikke flere enn noen ti tusener som er medlemmer av disse trossamfunnene. Det store flertallet av muslimer er ikke praktiserende på den måten disse moskésamfunnene er det, og de ønsker ikke sharia-lover, hverken i Norge eller andre land. Men det er også sånn at de som representerer muslimene i offentligheten er i overveiende grad islamister i en eller annen avskygning. Og det er greit, vi kan ikke forby alt vi ikke liker, men det er kanskje ikke sånn at vi for eksempel trenger å ha disse islamistene som vår viktigste dialogpartner. Så jeg ønsker meg en sånn en bredere debatt om dette i norsk offentlighet, og jeg ser frem til å diskutere det med dere her i kveld.